folkens, og velkommen tilbake til noe en ny video på kanalen. Og hva skal vi i dag? Jo, i dag så skal vi se nærmere på en legende som ikke er en legende ifølge EA, for han er ikke i spillet. Altså, det forventet jeg. Jeg forventet EA at de skulle putte han her inn i spillet. Altså, jeg er veldig frustrert over det faktum at han ikke er her. Det kan en altså nei kjærl, men jeg liker å skylle på EA, for det... Jeg er veldig skyldbart, altså alle skyller på de hele tiden, så ingen bryr seg om folk skyller på de. Altså alt er grunnet i EA sine feil. Men ja, vi fikk Solskjær, vi fikk Pjoll, vi fikk Skulls, fikk vi Skulls? Yes, vi fikk Skulls. Det er de tre som jeg spodde, som fikk legendekort. Jeg spodde sånn Raoul og sånt ved siden av. Men den som jeg er mest frustrert over ikke fikk, er en mann ved navn Thierry Henry. Han var en legende for mange klubber. Altså, han var en legende for Monaco, vil jeg si. Altså, de hadde ikke så mange profilerte spillere back then. Han var en absolutt legende for Arsenal. Altså, in my opinion, honest opinion, ikke drep meg, ikke slakt meg, ikke på noen som helst måte. Tidenes beste Premier League-spiller. Det er veldig subjektivt. Det er ikke objektivt i det hele tatt. Men fra en objektiv synsvinkel også, så er han en konkurrent. Du har Ronaldo også, men han pika ikke i United. Da var han ung gutten, da var han bare en liten pjokk. Ja, han vant gullballen, men da var ikke Messi i gang. Ja, han var en god spiller, men han var ikke på Thierry Henry-nivå. Til siden av så var det også Drogba, du har Alan Shearer, du har veldig mange gode utfordrere. Men altså, for meg så er han Premier Leagues ener. Altså, vi vant ligaen UB-seieret, men altså, det er vel så mye på grunn av forsvaret da. Men altså, han putter left, right and center, og derfor bader jeg på det. Altså, jeg vil ha et Thierry Henry-kort. Og det irriterer meg at jeg må legge på sånn fransk aksang, for jeg vil heller kalle den Thierry Henry. Vi kaller den Titi, for det er det som jeg kaller den hans. Titi liksom, bare Titi. Ikke tallet Titi, men T-I-T-I. Altså, så lett, ja. Men nå drifter vi av. Tingen er at jeg vil ha han på Ultimate Team. Hvordan får man han? Jo, man må investere litt penger i det, men det er absolutt verdt det. Tenker prisen vingler litt mellom 140-170k akkurat nå, uavhengig av konsol. Og for de pengene så får du en Thierry Henry. Hvordan skal vi få til det? Jo, vi tyr til... altså... Arsenal er ikke i god form, men vi oppsøker faktisk Arsenal for å finne en regen av Thierry Henry. Det kan jo være litt debatt rundt da. Mange påstår at Martial har det. Kanskje Mbappe blir neste, hvem vet. Men for mange år siden, 10 år siden minst, så var det en annen mann som forspådde til denne titelen. Og hvem er det? Jo. The man, the myth, the legend. Den evige unge Theo Walcott. Altså, han er ikke så gammel. Han er litt sånn 27, 28, et eller annet sånt. Og altså, han har vært i gamet lenge, for å si det på den måten. Alle trodde han her kommer til å bli sånn verdensstjerne og sånt, men i stedet for så har han vært en bergodalbane på tusenfrid. Han går sånn. Det er formkurven til Theo Walcott. Altså, det er null ende på denne rollercoasteren, for å si det på den måten. 86 overall, 97 tempo, 87 dribbling, 87 skudd, 82 passninger, 75 fysikk. Altså, det er stats som Titi kunne vært stolt av. De hadde antageligvis vært litt høyere. Altså, det er derfor vi skal prøve ut en liten variasjon etterpå. Og det er rett og slett prøve en gang med normalkortet til Theo Walcott, og så skal vi bumpe opp statsa hans med et sånn silver upgrade kort. Det tilsvarer da en 6 pluss upgrade, noe som vi putter han på 91 i overall. Det synes jeg er en realistisk rating for han, rett og slett. Jeg payer 161k, han går vel for 140, så jeg har tapt 20k, men altså, jeg er rik, jeg bryr meg ikke om det. He's a liar. Lag vi har rundt han, spør du? Det skal du få lov til å se. Hva er det? Jeg vet det er sykt, altså. Trenger ikke engang komplimentere meg i kommentarfeltet. Eller jo, gjør det, jeg elsker komplimenter. Gi meg mer selvtillit, please. Altså, vi har 3 player på månedskort. Vi benker faktisk sånn i dette tilfellet, fordi alle sier at Martial er helt sabla god. Jeg vet han er sabla god, fordi jeg har spilt på mange ganger i Foot Champions, og han er mer skyldig i min, ja, retirement fra den type spill. Vi har Kanto Wants to Watch, 85 overall, altså det er solid. Vi har en høyrebekk ved navn Pedro, og hvorfor har han et attribute-kort? Jo, fordi han har ganske lav defense. Men hvis du smeller det på, så får han plutselig 75 i forsvar, og resten av statsa er jo helt formidable. Altså, han har kunnet spilt overalt på banen og gjort en god figur. Altså, det sier jeg her og nå. Så det er rett og slett et full BPL-lag med unntak av Kurzawa på venstrebekken, for det er altså, jeg foretrekker han. Jeg har nesten spilt 100 i kampen, men jeg elsker han. Vi har Bastian Schweinsteiger med en liten pace-upgrade på benken. Altså, han har nå gått over til MLS, men jeg trengte bare kortet. Altså, det ser bra ut, og han er en legende. Uavhengig av hva han gjorde i Manchester United, han var ikke så god der. Men, altså, opp igjennom året, han har gjort mye bra. Sånn med ydmyke 141 kamper, 41 mål. Altså, du har spilt 100 kamper mer enn du har skårt, ja. Nei, men det er nice. Også ellers en solid benk, altså. Jeg synes det er et veldig bra lag.
Og tingen er at vi skal spille førstedivisjonskamper. Det er utfordrende i og med at nivået er høyt, rett og slett. Ingen spiller Weekend League nå, alle er der. Så, vi prøver det. Vi ser hvordan Walcott gjør det. Om han er rett og slett ettergangeren til da Thierry Henry eller ikke. Legg i hvert fall igjen en like og en kommentar som tilsier hva jeg burde gjøre neste gang. Altså, det finnes flere jeg kan lage dette på. En Didier Drogba, noe annet lignende. Altså, hvem vil dere se jeg lage en video på som er liksom ettergjengeren som fortjener et legendekort, liksom en Totti, noen sånne typer da. Bare legg det i kommentarfeltet. Og jeg vil gjerne lage en ny video på dette, for det synes jeg gøy. Veldig gøy. Ekstremt gøy, så legg inn en kommentar. Divisjonen clean. Ingen kamp spilt. La oss bare få to wins på den tavla der. Ok, vi ser på laget. Han har kjørt BPL han nå. Et veldig rart lag. Han har egentlig et sånn typisk for Champions lag. Med unntak av Yannick Bolasie. Jeg har aldri sett han bli brukt som spiss. What? Kaller det her og nå. Det der kommer til å bite meg i ræva. Yannick Bolasie kommer sikkert til å score sånn hat-trick eller noe. Sterling, Raheem the Dream. Han dribler litt, tar opp med seg. Du er ikke Thierry Henry, det kan vi konkludere med. Ok, her har vi Theo Walcott. The next Thierry Henry. Dribler litt, gjør det bra. Og mister ballen, får den tilbake igjen. Oi, han kjemper. Altså, han er en kriger. Egentlig ikke i virkeligheten, der er han ikke en kriger i det hele tatt. Theo, vil du gå på løpet? Det vil du så absolutt. Nei, det er Anthony Martial. Kan du putte? Oh, den er ikke dum! Og så kommer stegge Chris Mulling og klarerer fra linja. Ok, en liten snur. Kan det gå? Kan det gå seg til? Oh, den er veldig god, Sterling. Raheem the Dream, løkker den inn. Oh, det er nesten. Ok, her har vi Martial. Prøver å drible litt. Gjør det meget bra. Oh, rett i nøttene. Sorry, bro. Stakkars type. Altså, Martial har no mercy etter å ha kicka ballen i nøttene, så bare tar du og smeller kneskåla inn i nøttene. Altså, stakkars, han er sikkert steril nå. Den er så god, prøver å finne Sterling. Å, det er så deilig! Og så chippy! Altså, der er keeperen så feit, han redder med magen. Æsj, kvarm. Åh, get frontflipped, biatch. Den er ikke dum, Delhi kommer, vet du. Veldig bra, det er godt spill, akkurat nå går vi inn og ruver han igjen. Oi, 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 vi finner rom, vi finner rom. Her har vi Kursava. Kursava, prøv. Prøver å finne Dele Alli. Nå blir det litt stokk og stein her. Jeg vet ikke hva jeg skal frem til. Den var forbanna vakker. Unnskyld meg, den var nydelig. Bra du, Sterling. Altså, du er flink. Så jeg fortsetter på det passningstrekket som jeg ikke skjønte hvor jeg skulle med. Jeg sendte så mange passninger innad i laget at jeg ble nesten svimmel selv. Og for en avslutning. Raheem the Dream. Den går inn, ja. Check. Du har vært ustoppelig hele dag, så kommer stegge Paul Pogba. Og så blir det ikke ekstra ganger. Altså, vi må ha en vinner her. Uavgjort suger. Du er ikke i nærheten, check. Kom igjen da, Theo. Du har vært på ferie hele dag, og episodene dreier seg om deg. Kom igjen, skru på cella. Åh, det var bare destined in the stars. Ledet hele kampen komfortabelt og flott, og så bare bang, bang. Der var jeg ferdig. Yeah, kampen er over. Vi taper. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forsvare det der en gang. Det er faktisk trist. Han kommer sikkert til å sende meg melding. Haha, you suck your mama. Sensur. Statsa var på min side. Alt var på min side. Men jeg driter meg ut. 2 minutter igjen. Bang, det var dev. Mamma har akkurat kommet hjem. Påskeegg. Altså, cheeky shout out. De er forferdelig gode. Jeg vet ikke hvorfor jeg ble så lys i trynet nå. Ok, folkens. Vi går fra det her til det her. Altså, det her er stats som Thierry hadde digget. 99 tempo, 96 dribling, 96 skudd, 91 passninger, 84 fysikk. Realistiske stats. Det er akkurat sånn Thierry ville sett ut. Får vi se her da, Campis. Han har Gomez på topp, ja. En liten lurifaks. Ellers, et relativt sterkt Kalasjoa-lag. Altså, jeg tror det er slålig. Men det forrige så slålig ut, det jo. Jeg tror det ikke har blitt feit enda. Det er faktisk helt rurt. No! Åh, jam. Det er ikke offside, nei. Ok, greit. Hamsi kommer garret på skåret her. Sprudlefisk fra Lofoten. Hva er det der for en tjekk? Sorry, det var ikke meningen. Det så veldig, veldig slemt ut. Men altså, jeg tar de sjansene, altså. Bra, Dele Alli. Det er sånn det skal gjøres. Flaks. Dratt til et helt nytt nivå, det der. Megebra, Theo. Det der er så nydelig gjort. Og så brenner hun. Ei, Felipe Andersson, vis meg nå da. Åh, bro. Check, du er ubrukelig, faktisk. Du er helt elendig. Det er andre gang jeg gjør det her under en video. Det er andre gang! Jeg skjønner meg ikke på meg selv. Jeg hater meg selv. Det er helt latterlig. Jeg lå under, men jeg hadde stor tro på at jeg kunne... Ja, folkens. Det var konklusjonen på Thierry Henry Regen-videoen. Ja, nye Thierry Henry. Dere har ikke putt i videoen engang. Jeg skrur av i andre omgang.
Ja, det var bra. Nei, men... jeg hater meg selv. Altså, jeg tror jeg kunne ha vunnet, men ja, da får vi ta en sørgebørn, for det fortjener sørgebørn. Men ja, dumme meg dreit seg ut i andre omgang i første kamp, og så dreit jeg meg ut i andre omgang i andre kamp, fordi jeg skrudda fucking Xboxen. Men ja, hvis du har likt denne type video, så legg inn en like. Kommenter gjerne hvem du vil at jeg skal lage en video på neste gang. Mitt navn, som alltid, det har vært Adulle. Skål for en heidundrandes bra episode. Og vi er tilbake igjen veldig snart. Ses på Gullstuten, nå til hjertet. Glemmer å se dere. Adios, nei, beklager. Jeg har vært Adulle, du har vært en sann legende. Og hva gjør vi? Jo, vi snakkes. Adios.